Ok, så det er en ting som har tatt hele verden med storm, så er det med dingsbomsen her, nemlig fidget spinners. I dag så skal vi nemlig ta og reagere på en best fidget spinner tricks compilation på YouTube. Det finner også en link til den i beskrivelsen. Vi skal ta og se på hva slags syke triks folk klarer å utføre med dere her dingsbomsen her. Så da tar vi bare og setter i gang med videoen. Ok, så vi popper noe på døde. Åh ja, skal vi se her nå, jeg må få den frem. Men jævlig nice fidget spinner selv. Jeg kan ta min favoritt, og det er den her. Nei, det er ikke svarte, det er den her, vet du. Den her er den fedeste. Åh, fytti steke, den kisten her kan jo. Kitten her kan jeg. Sånn, her er min favoritt. Den er jævlig tøff egentlig, det spinner jo lenge. Men den er tøff ass, den er jævlig rå. Men den her tror jeg er mest. Han tar på den også, den på tåa. Hva greia? Damn, det skyres litt. Nei, jeg kan ikke gjøre det her. Ja, fingeren kan jeg, ja, sant? Nei. Ja, men det skjer i vannsett, jeg orker ikke bruke den. Mikrofonen! Jeg får det ikke det. Er dere der stygt da? Oh, damn, han har balanset den på en pen, jo. Bare til meg, jo. Ja, assen. Steke. Det går jo ikke at du mister den, jo. Han mister ditt panna. Den bare holder til å spinne og spinne, jo. Uansett hva han gjør. Det er crossover. Hva gjør han da? Rett. Ah, det der var nice da, den må jeg prøve. Fytti katta, den må jeg prøve. Jeg tar litt mer sånn kullere, jeg tar den på nesa. Nei, ikke da, det gjør jeg ikke. Det gjør jeg så absolutt ikke. Å, herregud. Åh, damn, så glad, eller? Backflip spinning! Steke! Herregud, de ungene her er jo helt syke. Jeg blir jo fascinert, egentlig, på hva skjer her. De her ungene her klarer oss. De tror jeg har øvd sikkert i mange uka på de tingene, på de triksene deres. Herregud, for en hobby, ja. Jeg klarer ikke det, ass. Guttene her, ass. Det er med for noe for seg selv, for å si det sånn. Ok, den spinner på et brett og rett i søppelkassa. Å, fytti katta, der kan jeg også. Nei, ikke opp i søppelkassa da, men ok, vent da. Skal vi se, jeg må. Det var utrolig nærme. Det kan jeg ikke si heller. Tre fingerswitch. Switcher på tre fingre. Min balla ut der da. Det er nesten da, ikke da? Den her er blytun da. Jeg tror ikke jeg kan gjøre noe triks med den her akkurat. Jeg klarte det! Nei, det spinner ikke engang. Du, rett over tastaturet hele pakka. The change-up, denne må jeg kunne, hallo, barnemat, hva hører jeg for nå? Ja, enkelt, hallo kompis, gi meg en liten utfordring da, det er reverse Sonic, hva gjorde den her da? Åh, det der var styrt litt da. Så gikk den det? Jeg klarte den i sted. Det er jeg sikker på. Det er Polar Switch. Switcha han meg, eller? The Extract Leapfrog. Han bare, rett og slett bare hiver den opp. Bare hopper den opp, sånn der nå. Skills, ass! Det som er helt tøft med den her, at du faktisk kan ta av dem her også. Du kan ta av dem. Det synes jeg faktisk er jævlig tøft. For nå har jeg bare tre stykker her. Bare tre. Ah, yeah! Jeg er sikker, ass, men snart sammen til å komme en sånn mesterskap i fidget spinner tricks, skal folk bare helt insane skilla med de greiene her. Sånn. Nei, men det er ikke en sånn greie, ass, den her sånn. Når jeg ikke mister tingene, da likte jeg den. Around the world.
Nei, det her gikk ikke til meg. Jeg tror jeg bare tatt gir opp jeg spinner triksene, ass. Herregud. One in orbit. Fytte i katta, det der så jo redd sykt ut da. Vent da. Så her, han her har seriøst potensial til å bli sånn skikkelig verdensmester i spinner tricks, ass. Herregud, flip it and stick it. Den her må jeg se. Ok, det var den der supersoning som jeg prøvde på å stå, den som var sånn syk litt. Den er sånn, så bare tar den. Ikke med hånda, men tar den liksom i mens den snurrer. Her da, hva er det her for da? I alle dager. Det er penna, det er tusja. Herregud, kissen her, det ser ut som en tryllekunstner jo. Og så plutselig bare sånn, får han den her spillerskinnene til bare å bli bort. Og hva gjør han? Ingen vet. Nede her. Her nå. Altså, det skjer jo at de her folkene her har jo øvd da. Herregud, det er ikke noe å si på heller. Det er også sånn her det er også. Bare jeg har mine svart da. Svart er mye tøft egentlig. Jeg presenterer litt med meg, for det er en ganske sånn svart type. Akkurat. Nå kjente fyrespinner da. Jeg har veldig mye svarte klær og sånn her. Nei, men hallo kompis. Dette er ikke noen leik-leik for meg da. Challenge me, bro. Se her da. Den spinner. Enkelt. Greit. Nail it. Drop it. Se her bare. Det er de samme triksene som går om og om igjen da. Ser jeg, de her har jo skjedd før i videoen her også. Men det viser hvor mange andre som klarer det her da. Som har laget en sånn spinner triks video på de her greiene her. Jeg har faktisk også sett sånne livestreams hvor folk har liksom suttet i 24 timer og bare spinnet på spinneren sin i 24 timer mens han satt på spørsmål fra seerne. Det er jo veldig jam, det er liksom måten på å få seere på. Kan du sikkert prøve det du? Jeg vil ikke prøve det i hvert fall, for jeg har ikke tid til å drive på med dette greiene her. Jeg synes bare det er utrolig lett i seg. Jeg har ikke noe mot ham heller. Nå skal jeg droppe. Oh! Han er i fyren her, tror jeg er en som kan... Kan mest triks, ass. Helsikken hvor mange triks. Det var ikke måte på heller. Og der var videoen ferdig. Best fidget spinner tricks compilation. Fytti. Fløyta. Ser jeg bare. Jeg kan ikke det der med fidget spinners. Jeg synes bare det er utrolig lettest. Det er hele greia bak og om fidget spinners. Så, men uansett. Om du liker videoen. Så ta gjerne og legge igjen en tommel opp hvis du fant videoen cringe. Ta gjerne og legge igjen en tommel opp. Ta gjerne og legge igjen en kommentar. Ta gjerne og abonner på kanalen min, så får du ta elementet på Facebook. Du får ta og legge meg på Snapchat, og du får også ta og følge meg på Instagram. Ellers så snakkes vi i morgen med en ny video, så får du ha en fantastisk fin dag videre, så ses vi. Ok? Ha det bra.